Fugler Ekstra presenteres av DNB. Hei alle sammen, velkommen til Fugla Ekstra Cupfinalen spesial, og det en stor glede og stor ære både for Ivar og meg å få besøk av en som gikk på feil togstasjon her nede i stad. Du gikk på Lillestrøm, Davy. Du skal vel inn til Oslo sammen med bergensere, eller? Ja, vanligvis så tar jeg alltid tog som jeg sjekker først, at det går direkte til Oslo. Jeg stopper aldri på Lillestrøm, men jeg ser jo baksiden av tribunen når jeg suser forbi her og tenker på alle de fornedrende opplevelsene jeg har hatt her. Neida, stort sett så har det gått bra. Hyggelig å ha Davy på besøk. Det vel ikke så mange bergensere kanskje som har opplevd flere cupfinaler med Brann enn deg, eller? Nei, jeg har sett 12 kamper og 10 cupfinaler, men fra 72 og frem til nå, så de i 23 og 25 som de vant, de fikk jeg ikke med meg. Det var før min tid. Men jeg har sett Brann i 10 finaler. De har vunnet 4 og tapt 6. Lillestrøm har spilt 10 finaler i samme perioden, vunnet 6 og tapt 4, så vi må justere statistikken litt på lørdag. Ja, var det ikke en gang du sa det at hvis Brann, du hadde ikke noe tro på Brann, kommer de til cupfinalen og skal gå til Oslo? Ja, og det var i 88. Brann hadde ansatt Teito som trener, startet sesongen med 4 tap. Det fjerde var 1-4 for Molde, som fikk en utvist spiller. Så de vant altså 4-1 med 10 mann 16. mai, og så spilte Brann mot Voss i cupen 19. mai og vant 2-0, og jeg sa det ikke noen grunn til å bestille Osloviken riktig enda, for de hadde jo vært i cupfinalen mot Bryne året før, og da sa jeg at dette laget her, som hadde 0 poeng, de kommer ikke til cupfinalen, og hvis de gjør det, så skal jeg gå barbeint til Oslo, sier jeg. Så ble det jo til at jeg gikk fra Eidfjord til Geilo, og så fra Slependen og inn til Oslo, så jeg gikk 10-12 mil og samlet inn over 1 million, som ble gitt til Barnekreftforeningen på Haukeland, så de kjøpte en leilighet og en bil som folk som inne til cellegiftbehandling og sånn, og har pårørende som bor med de, kan være der i stedet for å være på sykehus hele tiden. For selve behandlingen tar bare noen timer, og da kan familien være der og kjøre tur på Fanafjell eller gå på akvariet eller gjøre andre ting enn bare å fokus på sykehus. Så det ble jo noe veldig bra. Det var jo faktisk nå avdøde Henrik Færvåg som hadde ideen med å vri dette kjekkersutsagnet til noe positivt. Så det var ok det. Veldig bra. Kan du ta en liten quiz til Davy når du først her? Vet du hvilke lag som har tapt flest cupfinaler i Norge? Tapt flest? Mm. Nei, men jeg vet at Start har tapt veldig mange semifinaler, blant annet her i retursemifinalen i 78, men hvem som har tapt flest cupfinaler? Nei, jeg vet ikke. Det er jo rart, det er jo en rar statistikk, fordi at Odd er liksom det store cuplaget, men den nest siste seieren deres kom, etter mensterslag. Hvorfor stiller han det spørsmålet til deg? Nei, jeg vet ikke, antagelig, for det er Brann, men Det er selvfølgelig helt riktig. 6, ja, så tappte de antagelig 2-3 da før krigen, så de har tapt 9 cupfinaler. Er det? Ja, er det ikke det? Jeg tror det er det. Ja, ja nei, men de har tapt 6 av de. Men tenk på at Brann har tapt, jeg har sett, en av de første skandalene i Bergen, og det har vært mange, var jo tap for Greåker i kvartfinalen, etter at Brannspilleren hadde vært på Fløy-restauranten om lørdagen, så tappte de søndag klokken 1, 0-3 for Greåker. De tappte for Sagene i Kniksens glansperiode, tappte de for Sagene, Kniksen brente straffene. Sagene, det er jo trikkestopp, ikke det? Og så tappte de for Raufoss, da de var regjerende mester i 77, hadde slått Sogndal i 76, så tappte de hjemme for Raufoss i 77. De tappte hjemme for Vidar i 83, da var jo de cupmester i 82, så vi har liksom, det har vært så mye sånn ydmykende at de cupfinaletapene er egentlig ikke så veldig pinlige eller ubehagelige, for da har du helgen og opplevelsen, og Brann har vært der. Tenk på alle som ikke har vært der. Ja, det er Start som har vært seriemester. Ja, HamKam også i 87 var jo HamKam motstander. Det er jo også en historie, Ivar, du som elsker historie. Når du tenker, Tony Knapp og Brann slår HamKam 2-1 om lørdagen, og søndagen får Tony Knapp sparken. Ja. Det er jo eneste trener i verdenshistorien som har fått sparken dagen etter at han har ført laget sitt til cupfinalen. Så Brann-historien er jo veldig spesiell, som Lillestrøm-historien er. Ivar, det er cupfinalen, det er stor helg foran oss. Fint vær har vi fått, og det er da kanskje siste mulighet til å oppleve en cupfinale på våren. Vi skal jo snu tilbake til høsten senere i år. Hva sier din magefølelse foran Brann Lillestrøm?
Jeg var mer positiv for en ukes tid siden enn jeg nå. Jeg mektig imponert over det Brann har levert, og ikke minst i fjor i Obos-ligaen. De hadde kun ett tap på alle seriekampene, og over 80 poeng. Og de har jo gått rett i strupen på Eliteserien og ligger i teten der, altså. Så veldig bra, og faktisk Brann, eller en spiller hos Brann, har gitt meg årets øyeblikk, hvor jeg fikk tårer i øya. Det var Bård Finne i Skien, hvor han igjennom på høyre sida, så får midtstopperen til Odd strekke låret eller noe sånt, så stopper Bård opp. Og da tenkte jeg tilbake på den, var det kvartfinalen, når Brann var i Skien, og Oppdal, keeperen til Brann, ble skadet på 20-meteren, og Kovacs bare satt den i golden, og det jubelscene av han, treneren, jeg blir kvalm bare jeg tenker på det, så får denne motsatsen av Bård Finne. Det var en sterkt, sterk opplevelse. Samme sted, samme rivaler, og Peter Kovacs på tribunen. Ja, og Peter Kovacs på tribunen. Ja. Så ja da, en veldig spesiell opplevelse. Det det. Hva sier din magefølelse før cupfinalen? Hvem tror du? Nei, jeg var jo betenkt, som Ivar ble veldig imponert over Brann i fjor. Jeg synes, og historien er jo sånn at Brann var rufsete på vinteren, ble rundspilt av Start i Sørlandshallen, og det så ikke ut i det hele tatt. Og så begynner de sesongen, de to første hjemmekampene, 1-1 mot Sogndal, 1-1 mot Åsane, så vinner de 3-2 på overtid mot Skeid i Oslo, så ligger de under 0-1 mot KFM, KFM keeper gjør en tabbe, Sven Krone utligner, og så får KFM utvist en spiller, og Brann vinner 5-1. Og så starter dette her med 7-0 over Mjøndalen, 6-0 over Fredrikstad i Køppen, og plutselig så forløses et eller annet, og så spiller Brann en fotball som er mer underholdende, mer uforutsigbar, mer kreativ, mer variert enn noen gang i hele mitt liv. Men så tenker jeg, når de rykker opp og får tøffere, tettere, fysisk kraftigere motstand, så vil kanskje hele det der avanserte samhandlingssystemet til Brann stoppe opp. Kanskje vil mottrekkene være så mange og så robuste at den måten å spille på ikke vil fungere med det høye aggressive presset og den risikoen de tar bak. Men det har altså fungert veldig bra så langt, bortsett fra da bortekampen mot Odd i Skien og den i Sarpsborg. Men nå er jo det som for Lillestrøm en spesiell epoke, spesiell periode med delt fokus. Du har både utsolgt hjemmekamp 16. mai, og du har cupfinale noen dager senere. Det er veldig vanskelig, veldig utfordrende. Det vet jo du som gammel trener, at det å ha sånn delt fokus, og være opptatt av flere svære oppgaver, det gjør et eller annet. Og jeg ser når du sparer Lene Olsen mot Sarpsborg hjemme, så er det en ting at du mangler han. Men enda verre er jo det at de andre spillerne får følelsen at dette er ikke så viktig, dette er ikke topprioritet, dette er... Og så går de kanskje på banen med en litt feil inngang, litt feil mental innstilling. Det vet ikke jeg om det går an for trener. Dette er blodig alvor, men vi hviler goalgetteren vår. Jeg er helt enig med det. Ja, og jeg reagerte veldig når jeg fikk lagoppstillingen en time før matchen mot Sarpsborg. Ikke bare han, men også Vebjørn Hoff, som har vært kanskje vår beste spiller i de seriekampene som har gått. Og fotballspiller, det vil kun en ting, og det er å spille matcher. Og det er mange døgn fram til lørdagen, fra den kampen mot Sarpsborg her, så absolutt det der med å bruke at man skal hvile. Og Sarpsborg har jo, vi hadde i fotballekstra, da kalte jeg det for et B-lag. Sarpsborg stilte med 11 som ikke stilte i seriekampen oppe i Tromsø og fikk 5 baklengs. Det er også et hån mot alle som følger fotball, mot de andre klubbene, ikke minst også de som spiller på oddsen og på tippinga. Du skal stille med de beste spillerne når de er skadefrie og ikke har karantene. Så jeg tror ikke noen kommer til å hvile etter lørdagen før kampen. Jeg tror det. Men har du tatt dette med Bakke og Myhre? Nei, jeg bare sier hva jeg mener nå til deg. Ja, men du tar det jo. Du er fortsatt, det er du som er sjefen her. Nei, ja, men, det er absolutt fint. Ja, men det tenker jeg. Lillestrøm kan historie. Sportsklubbens tilhengere kjenner klubbens historie, ånd og kultur. Gjør det ikke det? Jo, det tror jeg. Ja. Jeg mener at dere som på en måte endret norsk fotballhistorie, for det er jo det som er faktum. Det Lillestrøm kom med på annen halvdel av 70-tallet, har jo revolusjonert norsk fotball. For da var det, vi var jo da journalist i Bergens Tidende allerede, ikke sant? Når Lillestrøm rykket opp i og spilte sin første sesong i toppserien, eller i daværende første divisjon i 75, hvordan opplevde du den epoken der som journalist? Altså, det forandret jo mitt liv, den sesongen 74, fordi at jeg skulle begynne som latinlektor på Voss gymnas 1. januar 75, men så rykket Lillestrøm opp
sammen med Os. Det var ikke Lillesands opprykk, men Os sitt opprykk som gjorde at jeg ble sportsjournalist i Bergens Tidende, i stedet for latinlærer på Voss gymnasium. Inga Tusvik ringte og gjorde avtale, og jeg skulle begynne der. Og så kom Bergens Tidende og sa vi må utvide sportsredaksjonen. Og da møttes jo Os og Lillestrøm på Kuventre en kamp etter... Vi ble spilt trill rundt. Spilt trill rundt. Landslagssjefen kom for å se på Tom Lund. Han fikk se Bjørn Valle, stod i, ikke i Bergens Tidende, men i Bergensavisen dagen etterpå. Så det at Os rykket opp og fikk 5 poeng og forsvant og var en parentes i norsk fotballhistorie, er jo mye mindre viktig enn at Lillestrøm rykket opp og revolusjonerte norsk fotball. Men vi skrev hånlig og nedsettende om kjøpelaget på Åråsen. Det var liksom noe helt annet enn det Brann drev med. Brann var 10 bergensere pluss Neil McLeod. De beste guttene i Bergen spilte i Brann. Og Viking var de 10 beste siddelsene pluss Trygve Johannessen fra Askøy. Mens Lillestrøm var liksom... en fra Vålerenga, og Jan Birkelund, og Toro, og kjøpte det her. Det var noe litt sånn... sånn i dag er jo det sånn... Det var jo noe nytt den gangen. Ja, den gangen var det annet. Og både Vindegger, og trening på dagtid, og Arne Amundsen. Det var et annet, litt sånn mindre verd. Lett vei til suksess. Dere slapp å gjøre jobben. Dere bare kjøpte de som var skapt av andre. Så vi skrev veldig hånlig og nedsettende om kjøpelaget fra Åråsen. Og dere stod for noe annet og var helt annerledes enn Brann og den klassiske norske fotballmodellen. Men det var jo et varsel med det skulle komme, og dere revolusjonerte jo norsk klubbfotball, og var lokomotivet for innføringen av profesjonell fotball i Norge. Og det kan du lure på, hvis dere ikke hadde rykket opp, og hvis dere ikke hadde blitt en maktfaktor i norsk fotball, hvordan ville det sett ut i Norge? Det ville jo komme, tidevannet ville jo selvfølgelig komme flommende på et eller annet tidspunkt. Men jeg er ikke sikker på at vi ville vært profesjonelle fra den samme datoen uten Lillestrøm på øverste nivå. Hvis jeg ser på LSKs historie, så var det viktigste som skjedde med Lillestrøm, det var at det ble født en diamant i Birkebeinergata her i byen, Tom Lund. Og det var en som sa at hadde han vært født på Strømmen, så er det kanskje Strømmen vi hadde hørt om. Det var litt i ettertid, så vil jeg si at det var lett å jobbe med de tingene du nevnte når du hadde Tom Lund her. Og jeg sa også at du kommer nærmere landslaget for å spille på Lillestrøm for en landslagstrener. Han, okay, han reiser til Molde, han reiser til Trondheim, og så får han kjeft av kona, for han er så mye borte. Hvor drar han da? Da er han på Bislett ene helgen, og Åråsen helgen etter. Så spiller du på et av Norges beste lag, da blir du god. Da fikk altså Frank Grønlund landskamper, Erik Soler fikk landskamper og ble proff. Og det er ikke sikkert de hadde kommet så langt i sin karriere, hadde de vært i en annen klubb, men de spilte sammen med Tom Lund. Så det han har betydd for denne klubben, det er en statue han utenfor her, men det får ikke jeg fullrost, altså. Jeg vil også prøve å døde på data til Åråsen. Jo, men uten ledere, visionære ledere, som så muligheter, så skjønte at det de driver med i andre land, kan vi kopiere eller finne våre varianter. Det er jo klart at dere må ha vært kreative, fremtidsorienterte, og opptatt av å bedre rammebetingelsene for spillerne og gi de større muligheter for å lykkes og få det maksimale ut av sitt potensial. Det må dere jo være. Ja, vi var brukbare på slutten av 70-tallet. Men det er ikke sikkert Tom Lund hadde blitt hvis ikke det hadde vært for dere ledere, kanskje? Vi har jo holdt på å gå flere ganger, han. Nå ble det jo nei til slutt, da, men jeg tror uten at jeg har helt dekning for det, men det var Middlesbrough. Lurer på om Jackie Charlton var manager der, som var nærmest med å få tak i. Så var det Go Ahead Eagles i Nederland, som var veldig nære. Og så Ajax-historikken, da var, han fikk et konkret tilbud når de sendte Johan Cruyff til Barcelona. På et eller annet tidspunkt, så hvis ikke dere hadde hentet bedre spillere og blitt topplag i Norge, så han hadde jo ikke blitt i annen, altså nivå 3 hele karrieren. På et eller annet tidspunkt så måtte han ha gått hvis man ikke hadde drikket opp. Han kom jo til meg og sa at han hadde lyst til å satse på 10-kamp friidrett i Montreal OL, om jeg kunne bli manageren hans. Og han var jo med i BNM i stav, og han var jo ganske flink i de fleste øvelser, men fikk jo tilbud fra fett friidrettslag av formann der, og satse på friidrett, og det var jo noe mens vi var i et relativt svagt tredivisjonslag. Han var i Bergen med landslaget, så var det jo spilt golf på Åstvedt, en sånn nyhullsbane i Åsane, og Tom Lund fikk kølle og slo, og så sa engelske profftreneren i golfklubben der ute, what's your handicap? Han har aldri tatt i en golfkølle før. Hæ? Du har spilt golf tusenvis av timer, sa han profftreneren. Aldri tatt i en golfkølle før. Og det sier noe om det, allsidigheten og talentet hans. Han har jo åpenbart vært en ballbegavelse av en annen verden. Ja. Brann har jo en fantastisk supportersang som heter Heia Brann, heter den bare Heia Brann, eller i hvert fall laget 12. mann heter vel Ben, i hvert fall som synger den. Og der i teksten der,
Det sier jo litt om Tom Lund. Der er jo det til selv, altså bergenserne har jo da en strofe som heter «Jeg la skylden på Tom Lund». Ja, ja da. Det sier jo litt. Skyld i mye, ja da. Hvem er størst av Kniksen og Tommy? For meg er jo det enkelt. Jeg er jo vokst opp, jeg var 12, 13, 14 år da Kniksen herjet i Bergen. Og for meg er han en norsk Lionel Messi, eller en norsk Maradona. For meg var han en virtuos driblekunstner. Men Tom Lund var jo en helt annen spilletype, en mye farligere, mye mer stabil, og på et mye høyere nivå i mye flere kamper. Kniksen var jo vekk i enkelt oppgjør. Men når Kniksen var god, når Kniksen driblet, han hadde lavt tyngdepunkt, og han fintet og dro bekken med, og dro han tilbake, og så gikk der han opprinnelig. For meg som var ballgutt, jeg var lilleputt og småguttspiller i Brann, og så jo disse kampene, disse store oppgjørene, der de tok gull i 62 og gull i 63. Og det minner meg om Maradona i Napoli, fordi at Brann rykker opp, tar gull, Kniksen reiser til Skottland, og Brann rykker ned. Det sier noe om Kniksens magi. Og jeg tror jo kanskje at Brann ville hatt en annen historie enn andre divisjon fotball på hele 60-tallet hvis Kniksen hadde blitt værende. Og men så forsvant jo PS-en, og Roald Paulsen fant seg frisørdame i Tyskland og forsvant. Så det var jo mange, det laget gikk jo i oppløsning, men det er jo ikke veldig mange lag som tar gull to år på rad og rykker ned på følgende sesong. Så Kniksen var for meg, og det sa jo Ragnar Larsen, sportsredaktør i Aftenposten, tidligere Italia-proff, hvis vi skal diskutere tidenes norske fotballspiller, la oss holde Kniksen utenfor. Og det ser Sverre Andersen, gammel vikingkeeper, landslagskeeper. Så Kniksen var helt i ultraklassen når han var. Men det var jo kamper der han var usynlig, ble temmet av frimerker som Anders Vela og Knut Koll og disse. Så. Det var et par bekker fra Sverige som ble litt svimmel også, for ja, å møte Kniksen. Ikke minst. Og Finn Johansen i Sarpsborg sa, jeg har spilt mot Kniksen, sa han. Vi var fire mann rundt han. Vi hadde full kontroll. Bang! Så skallet vi hverandre. Ballen og Kniksen var vekke, men vi... Så, og Sarpsborg var jo sånn defensiv, destruktiv gjeng, så tapte for semifinalen i 72. Så, nei, Kniksen var for meg. Men det er jo sånn at barn husker sin... Det er akkurat så... Jeg spiller Beatles og Stones og Beach Boys og Kings, og synes at musikken på 60-tallet var fantastisk. Dagens unge spiller har andre helter og lagre annen musikk for sin evighet. Men for meg så er Kniksen hinsides alt vi har hatt i Norge før og siden. Han var en ballvirtuos og en dribler. Han hentet jo ballen bak hos keeper og driblet alt som var og hadde målgivende pasninger. Jeg husker da Brann ble seriemester i 16-klubbserien, så det heter 61-62. De spiller altså 30 kamper. Da skårer Rolf Birger Pedersen, Roald Paulsen og Kniksen 75 mål. 75 mål. Altså 26, 25, 24. Kniksen skulle score 25. Men han hadde pinede passningen til de 50 andre målene. Målgivende. Og ligger altså under for Steinkjær 0-1 et kvarter før slutt og vinner 4-1. Fordi at regnet begynte å gjøre banen glatt. Så. Nei, men jeg har jo sett Tom Lund, det er jo full av beundring, men jeg erter jo deg litt med å si det jeg sier om du skal få lov til å mene at Kniksen er best, ja, så lenge jeg og Ivar stemmer, ja, på Tom Lund, så vinner han, det blir 2-1, vet du. Men sånn, når det gjelder historisk betydning, så er det ikke tvil om at Tom Lund er en epokeskaper, ikke bare i Lillestrøms fotballhistorie, men i norsk fotballhistorie. Han er en overgangsfigur, fordi at han introduserer en fase som revolusjonerer fotball. Men jeg husker det er jo et av de øyeblikkene også for 33 år siden. Dere spiller altså, jeg skal på cupfinalen med Fyllingen, og dere spiller avgjørende kvalifiseringskamp her mot Bryne. Mm. Da har de vunnet mer enn dere over Eik Tønsberg. Og du og Tom Lund sitter her og gråt som småbarn. Husker du det? Ja, ja. Det er lettelsen over å ha unngått nedrykk. Supportertoget til Rosenborg, ja, kom bak her, så fikk de toget til å stoppe bak tribunen vår, og da var det ikke så flotte tribuner, så vi så dette, så kom de ut på plattformen, den åpne som var på toget, så kastet de ut en krans og gravla LSK, så reiste de inn til Oslo for å spille cupfinal. Altså det... Året etter at man ble seriemester. Vi var så nære nedrykk. Ja, det var sterke følelser. Men da var Arnevåg her, sant? Eivind Arnevåg. Ja. Det var det. Han var redd av seg. Enda en av disse som ble kjøpelaget på Åråsen.
Vi skal snakke litt om det som skjer på lørdag også, for det jo to tradisjonsrike klubber som møtes da. Begge to har stolt historie og mange supportere, og så har begge vært nede i Obos-ligan og restartet ganske likt sånn sett. Davy, styrkeforholdet, hvem er favoritt? Ja, det vel Lillestrøm som i kraft av å ha senket, ved å ha senket Bodø-Glimt til semifinalen. Jeg regnet jo Bodø-Glimt som skyhøy favoritt i, når du har håndtert de og slått de ut, så, så vil du si at du har håndtert den typen fotball som, som Brann spiller. Så, så jeg betrakter jo Lillestrøm som svak favoritt, men, Brann er odds-setternes favoritt. Det synes jeg er litt, litt overraskende, men den, dette med å restarte, det å rykke ned, Vålerenga gjorde det, og kom tilbake og ble seriemester. Stabæk gjorde det, kom tilbake og ble seriemester. Molde gjorde det, og kom tilbake og ble seriemester noen år senere. Og i moderne tid, Bodø Glimt har gjort akkurat det samme. Viking var nede og ble cupmester etter å ha fått renset pluggene på nivå 2. Og nå skjer det samme. Brann tok jo sølv året etter at de var nede i 2015. Så det skjer jo noe der, men det mest imponerende er jo det dere klarte å gjøre i 2020, da dere tappte hjemme for Stjørdals-Blink, tappte hjemme for Sogndal, ble ydmyket i en kamp der du hadde sett meg ut som Lillestrøms reporter på Myrdal og intervjuet Kallevåg som åpnet skåringene, og der Åsane snudde det 0-1 til 3-1, og Lillestrøm så ut som et andredivisjonslag. Og så at dere da, når supporterne gikk hjem og trakasserte spillernes familier nærmest her, dere klarte å stå last og brast med trenerne, vise det tillit og jobbe langsiktig, komme ut av krisen og komme tilbake og bli en medaljeutfordrer på høyeste nivå fra år 1 etterpå, det er imponerende. Det er imponerende, og det vinner om at den kulturen som Ivar og Krokan og disse her introduserte og etablerte, det lever. På samme måte som de på et litt annet nivå har klart siden 1976 å leve etter noen prinsipper i Sogndal. Det synes jeg er like imponerende, selv om det er etasjen under, så har de med Svein Bakke og Ingvar Stadheim og Sviggum og de som Rolf Navarsete, så har de vært blant de 25 beste i Norge i mer enn 50 år. Og det har, dere var jo oppe lengre enn noen, og da dere rykket ned, så hadde dere vært sammenhengende oppe lengre enn noen annen klubb. Ja. Rosenborg og Viking og Vålerenga, alle hadde jo vært nede etter dere kom opp i 75. Og det sier noe om et eller annet som sitter i veggene her. Og som du sier, spillere kom her og ble landslagsspillere her. Eller ikke bare, også etter at Tom Lund ga seg, så har jo Lillestrøm fått det beste ut av veldig, Ståle Solbakken, Jan-Åge Fjørtoft. Mange har jo fått et løft her. Så noe, det er jo noe dere forvalter og som gir en trygghet og en ballast inn mot, ikke minst noe sånt som en cupfinale. Men nå er det jo lenge siden Brann var der. Det er nesten 20 år siden de sist vant. Og dere har vært der i det kortere tid siden Lillestrøm var på Ullevål. Det er veldig kort tid siden dere vant sammenlignet med Brann Lyn i 2004. Ja, hvordan er stemningen i Bergen, og hva liksom, tror folk at dette går veien? Er optimismen? Ja, jeg tror nok det at nå har jo du fått en veldig oppblomstring av supporter og tilhengerkulturen. Det henger nok sammen med en sånn nyvunnen begeistring, fordi at måten de spiller på er gøy. Men også det at vi har hatt pandemi og noen år med 600 og 3000 tilskuere. Nå har vi blitt klar over hva fotball betyr for oss. At å ha en møteplass, en arena der vi treffes, der vi markerer tilhørighet, begeistring, samhold. Det går en vekkelse, ikke bare i Bergen, men også gjennom hele fotballbevegelsen, tror jeg. Og dere har jo det her, fantastiske supportere. Den gjengen som var i Skien og støttet laget, og dere enda en gang vant på overtid. Det sier noe om at det er et eller annet på gang i norsk fotball. Og folk skjønner verdien av å høre til et sted, og være del av noe begeistret og entusiastisk, og ha noe sånn felles, det tror jeg
vesentlig å forklare litt av den stemningen. Men optimisme i Bergen, det vet jo du som har vært trener i Bergen, også, det er jo spesielt. Sant? Bergen er jo himmel og helvete, det er berg- og dalbane, det er høye fjell og dype daler. Derfor er jeg meget imponert over dagens trener i Brann. Ja. Han spilte mot oss, han var på Haugesund-laget da vi hadde det i 07. Hornland. Etter det, han, den, jeg kan det julingen han fikk av Rosenborg, da tenker jeg på styre og stelle og de rundt laget, var ikke snille mot han i det helt tatt. Han sto i stormen, kommer til Bergen, hadde en del utfordringer der også, men har stått i stormen, og nå ser du han plukke de modne eplene. Det imponerer meg veldig, altså. Ja, veldig, veldig imponerende det Hornland har fått til i Bergen. Hvordan finale ser du for deg, Ivar? Altså, er det helt 50-50 her, eller hva tenker du? For meg er finalen helt åpen. Ja. Vi må klare å stoppe en del av finspillet til Brann. De går fort fremover. Vi må ta og stoppe Bård Finne. Han må nesten punktmarkeres, for han betyr så mye for det laget, i mine øyne. Og de har en midtbanespiller også, sønn til tidligere treneren, som er en hissigpropp, men han er en spiller jeg hadde drømt om å ha i mitt lag. Han er veldig lei å spille mot. Hvis han får lov til å dominere på den midtbanen, så får vi et problem. Men med de to spissene vi har på topp, Adams og Lene Olsen, så vil vi kanskje få nok sjanser til å kunne avgjøre denne kampen der. Så jeg synes Lillestrøm leder litt grann i mitt hode når det gjelder å være favoritt. Ja, det kan jo være litt interessant det du sier der, og vi var jo en svag kamp her med 16. mai mot Sarpsborg, men du ser på slutten, vi skaper ganske mye sjanser allikevel, og både Lene og Adams er jo veldig, veldig nære og skårer også flere ganger da. Og det å ha to sånne spisser på topp, nå har jo Brann en Finne som skårer mye også, David, men er det, kan det være liksom tunge på vektskår da i en finale? Det er helt åpenbart, det er helt åpenbart så drevne målskårer, og det er jo at du stadig vekk skårer på slutten, er jo, det gjør jo at du ikke får panikk, du vet. Det var akkurat så HamKam et år, for 3-4 år siden, så slapp de inn mål på slutten, og da så de bli stive som saltstøtter når klokken passerte 80 minutter. Det er jo liksom gjenkjenning, og den situasjonen har vi vært i før. Ja da, vi har ligget under, men vi har snudd det. Den hjemmekampen her, den der strømskotsgreien som dere snur, det gir jo en ballast, det gir jo en trygghet, det gir jo en tro på at, ja, ok, men vi har Adams, og vi har sluttminuttene, vi har overtiden, vi har the half time, og så avgjør det på. Så det er klart at det er jo et psykisk fortrinn, eller sånn, rent sånn taktisk. Men som Ivar sier, hvis Brann får spillet til å fungere, hvis Brann lykkes og ryster Lillestrøm med sitt kreative, spennende, varierte og morsomme spill, så kan jo Brann få bekreftelse og uttelling. Men det er helt åpent og veldig spennende. Langt jevnere, tror jeg, enn oddsetternes 3-20 på. Ja, vi kan ta det, altså, Norsk Tipping gikk ut med 1,95 på Brann når kampen åpnet, ja. Og så ble den hevet til 2,15, og så ble den hevet til 2,20, ja. Nå har jeg ikke sjekket hva som har skjedd nå etter 16. mai, men med så stor favoritt skal vel ikke Brann være, Ivar? Nei, jeg synes utgangspunktet er veldig jamt, at det burde vært likt på seier til LSK, eventuelt seier til Brann, og kanskje litt mer på uavgjort, for oddsen stopper vel etter 90 minutter, ekstra ganger er jeg ikke med på den. Nei. Riktig, ja. Hvordan blir cupfinale helgen for bergenser i Oslo, tror du? Det er vel mange som tar turen, du fløy tidligere her nå. Det er jo mange sider ved bergenser. Vi er jo lett å gjøre narre. Vi er festmennesker, vi elsker 17. mai, vi elsker Melodi Grand Prix, vi elsker festivitas og flosshatter og buekops. Jeg tror mange har lengtet dette og gledet seg til det. På 70-tallet så var Brann i 3 cupfinaler. På 80-tallet var de i 3 cupfinaler. På 90-tallet var de i 2 og tappte begge for Rosenborg. Og så har det vært 1 på 2000 og 1 på 2010-tallet. Så det blir færre og færre av den typen anledninger. Så det appellerer veldig til bergenserne. Og det at det nå ikke er november og sidelengs sludd mot Sogndal, men stemning. Nå var det for meg som gikk på fly i 6 grader og landet her, så var det omtrent som å komme til syden. Så jeg tror mange gleder seg, jeg tror mange har forventninger. Det der går jo på hele den bergenske erketype, det å forholdet til Oslo er sånn, og det der å være nummer 2, vi har skrevet bøker og avhandlinger og ført TV-debatter om Bergen og mindreverdighetskomplekser og utfordringer, det å komme inn her og skulle spille cupfinale og maskere til Ullevål og sånn, det passer det bergenske lynnet, det passer vår måte. Så kan du si at
dere blir provosert av det. Dere synes vi er brautende og selvgode og noen drittsekker, mens vi ser jo at det er godlynt og selvironisk og fleipete, og vi sier at vi, gullet skal hjem og vi skal ta gull, som i 1963. Så det er jo så mye selvironi i dette som det er i brittenes humor. Men det er klart at... Men gikk de som spiller i 17. mai-tog, eller? Hæ? De spillerne gikk i 17. mai-tog? De gikk, med unntak av Aune Heggebø, som har en skade, så gikk de der i fottøy. Og det er jo en av de store vitsene, jo Svein Mathisen, som var kollega med Ivar i Fotballekstra, var jo der da Brann ledet serien og gikk i 17. mai-tog som serieledere etter å ha slått Moss 16. mai. Og så spilte de mot Stabæk da den 21. mai. Raymond Kvise går ned 1-0 tidlig, og så tapte de 7-1. Så sier Svein Mathisen i Fotballekstra, og langt går det egentlig, det 17. mai-toget i dag. For da hadde de mottatt folkets hyllest og vært høyt oppe. Og litt av det var jo det i 17. mai-toget denne gangen, at de ble hyllet. Nettopp fordi de gikk, og det var en voldsom debatt. Og av alle mennesker, Joar Mangfar og Jonas Grønner gikk ut, så de var rystet over at Brann skulle gå i 17. mai-tog, fordi at det var så lite toppidrettsaktig som det var mulig å få det. Og nettopp derfor ble jo dette her et svært tema, og de fikk jo nærmest heltestatus fordi de møtte opp for å få lyst til folket som står der. Så, du har jo vært i Bergen, du så jo meg på panseret på den limousinen, du og Ernst kommenterte, de kom ikke hjem, vi hadde TV-kamp på TV2 16. mai, og da var jo lurte på hvorfor David lå på det panseret. Da var jo det Salgsreklameforeningen som syntes det var, vi hadde jo en ordfører fra Granvin, en kristelig folkepartimann fra Hardanger, så de mente vi må ha en bergenser som ordfører. Og da var jo jeg så mye profilert gjennom fjernsyn, at jeg var liksom en sånn talsperson eller figur, sånn erkebergenser. Sånn, så de plasserte meg i brandshorts og brand på et panser med en hvit limousin og kjørte gjennom bygården. Og dere våpnet på Neptun og ser ut vinduet der. Det er David på panser. I all verden er dette for noe. Så, nei da, det... LSO-spillere var veldig opptatt om de skulle restituere best mulig på 17. mai. Har du noe å si, Ivar, for en cupfinale, tror du, hva man gjør på 17. mai? Tror jeg ikke i det hele tatt. Du bør jo holde deg unna alkohol, det tar jeg som en forutsetning. Det skulle bare mangle, men å gå i tog og ta seg av barna sine, det synes jeg er helt naturlig. Lev naturlig, og 17. mai er naturlig for oss. Lev naturlig som mulig, frem til du våkner... 20. mai, og begynner å forberede til den store dagen, som er mye større enn 17. mai i mine øyne. Det er cupfinal. Ja, klart det. Det er mye som skjer i Lillestrøm også, med cupfinaltelt, som åpner på fredag. Kjøper lett dit, det blir mye morsomt som skjer der, og da skal også spille deg til LSK en tur innom der, cirka klokka 7 på fredagskvelden, motta folkets hylles. Det er vel også sånn som bare gir energi, er ikke det? Jo, bare gøy. Og får bare håpe det er profesjonelle som leder allsangen der, da. Jeg husker sist det var cupfinale. Da var du oppe der i bare overkropp. Det er riktig. Bare Jahn Teigen, du... Det ble ikke, da var det, tror jeg bare sang en LSK-sang. Jeg tror vi skal spare omgivelsene for det denne gangen her, men det er veldig hyggelig at spillerne tar turen, David. Hva tenker du? Ja, men Ole Martin Aarsen er jo veldig opptatt av det, at de var i spektrum om lørdagskveld, var det den gangen de skulle spille cupfinale mot Hødd. Ja. Og de inkasserte jo denne her på forhånd. De hadde jo slått Molde hjemme i semifinalen, og Molde var det store laget. Og så ender de opp med å synge We Are The Champions lørdag kveld, og så plasserer han Koppen og Ole Martin Aars selv. Han skal sette karrierepunktum og bli plassert på benken, og så taper de for Hødd. Det plager Ole Martin Aars. Jeg overdriver litt, men så å si hver eneste fotballekstra Ole Martin var med, så fikk han en stikkpill av David. Ja, det ble vel nevnt litt denne. Men det som er litt, apropos Hødd, det som er litt artig her, er jo at Pål André Helland kan jo faktisk bli cupmester på overtid, for han spilte kamper i 2022, og blir den første som vinner cupen med tre forskjellige klubber. Ingen som har gjort det. Er det et argument for at LSK vinner, at han Helland som regel har litt flaks her i livet? At de spiller for dette gjør vi for Pål. Ja, men han er fin, og for en strålende mann han er i TV-studiet. Han har klart denne overgangen fra spiller til ekspertsynet med stor troverdighet. Jeg synes også han sa vettuge ting da han var Rosenborg-spiller. Ja. Han var tydelig og sa ting som hadde mening. Ikke sånn at ja, vi må konsentrere oss om neste kamp. Han var veldig... Dere har fått noen fine... Altså, de var flinke å velge... De to trønder.
dere har jo løftet veldig mye her i Lillestrøm. Ja. Så det er fine karer. Ja, ja, veldig bra. Du hilser på gutta før, før her nå, det var vel hyggelig å møte Åsen, som har vært helt avgjørende, som Ivi Ivar sier her, både for, en ting er prestasjoner på banen, men også garderobekultur, treningskultur. Ja, han har imponert meg veldig. Han, jeg husker jo, jeg spurte han, nå var det du var på La Manga, han var ny på Rosenborg, og gikk inn og var midtbanesjef og dirigent, var i 2010 altså. Og så ble det liksom ikke det store. Om det er mangel på tillit, eller om det er for vanskelig å lykkes i Rosenborg, jeg vet ikke det, men han er jo helt åpenbart en karakter og en personlighet som jeg har sett glimt fra garderoben om måten han snakker til de andre på. Det der å lage kjemi i en prestasjonsgruppe, det å lage, finne rollen og få dynamikk og få det til å fungere i en prestasjonsgruppe, det er jo det som du har klart i Mjøndalen og rundt omkring. Men ikke i Bergen, Ivar. Det er noe spesielt, det å være trener i Brann er vel noe eget, Ivar, er det ikke? Ja, og det er helt spesielt, og det er en kjempeopplevelse, selv om det gikk gærent til slutt. Ja, ja. Men du fikk jo en geriatrisk avdeling, du fikk jo spillere som var i fem og sette karrierepunktet, Frode Larsen, Helge Karlsen, Atle Hellesø, det var jo... Jeg hadde et veldig godt, det er sant, men jeg hadde et veldig godt forhold til spillerne hele tiden. Og det var en opplevelse hver gang jeg møter en av dem i dag. Ja, men det var jo den cupfinalen mot Lillestrøm året før, som var på en måte endepunktet for mange av de der. Og det å restarte, når da Frank Grønlund klarte å ødelegge seg en råse i uken før seriestart, så ble det vanskelig. Ja, det ble det. Det er ikke noe å legge skuld på, men det var en gedigen opplevelse, så... Og jeg kom tilbake med Mjøndalen i kvartfinalen noen år etterpå, det var første gang jeg var i Bergen. Da var jeg redd, altså, sånn, tenkte jeg skulle løpe ut og varme opp på stadion. Skulle vi hoppe over den rullen med plastikk? Tenkte jeg, nå blir det pipekonsert. Jeg trenet på at pipekonsert, det er jubel. Det er sånn vi i Lillestrøm oppfatter bortebanespillet. Så reiste folk seg og klappet. Hun elsket i Bergen, Ivar. Hun elsket. Det eneste som fikk drit var jo han tannlege, så het Ivar Hoff. Husker du, han ringte jo det, Ivar Hoff. Han hadde noen spørsmål i kataloget. Det spilte ingen rolle, han hadde behov for å skjelle han ut. Så stakkars Ivar Hoff, tannlege. Vi har jo også invitert noen av 70 spillerne fra 78-finalen, for denne finalen har blitt spilt en gang før, da, som vi så vidt var innom her i 1978 mellom Brann og Lillestrøm. Da vinner LSK 2-1 etter at Brann tar ledelsen ved Steinar Aas, var det vel? Du var vel på den, kanskje, David? Ja da. Ja. Var det fortjent seier til LSK hvis man ser høydepunktene der? Ja, det var det sikkert, men det spesielle var jo at du fikk en Bergenstad. Det var jo veldig omstritt. Reidar Bjørnestad fra Sandviken skulle dømme, og det var noe helt nytt, at en cupfinaledommer fra samme krets som et av finallagene skulle dømme. Så, det var jo godt i dag. Ja, altså, det var nok spesielt, men og det la nok et press på Reidar. Reidar var jo en god venn. Jeg var jo også medlem av Sandviken og gikk der fra Eidsvåg, fordi det var et spesielt dommermiljø der, men det var flere gode dommer i Sandviken, og Reidar Bjørnsen var en fremragende dommer, også internasjonalt. Han var jo et fremragende menneske også. Ja, jeg hadde gledet å sitte sammen med han i forbundsstyret. Ble en veldig god venn med Reidar. Han gikk dessverre bort all for tidlig. Ja, det er helt rett. Alt det du sier er rett. Men om man var... Og det er jo ofte sånn når du blir mistenkt for å være partisk, så skal du være ekstra. Så jeg vil jo til min dødsdag hevde at det ene målet til Vidar Hansen skulle vært annullert for klatring. Altså jeg mener han henger på skuldrene til en Brandbekk og header inn det ene målet. Så, men har det dokken sitt annullerte offside-mål? Det var jo ikke offside. Ja, men det var korrekt. Men uansett... Arne Dokken kom vel inn i pausen? Ja, riktig. Per Berg ble byttet ut. Per Berg. Ja. Dokken dessverre kan ikke ta turen. Han skal til Danmark og besøke sin sønn Kenneth Dokken, som jo er assistenten til Røsler, er det ikke det? Jeg tror det, i AGF Aarhus. Men Per Berg kommer på cupfinalen, Gunnar Lønstad kommer, Tore Gordal, Frank Rønlund og Leif Hansen har ikke tørt å se Lillestrøm de siste årene, men nå etter et par dagers betenkningstid så sa Leif at ja takk, han tar. Skåret ikke han i Bergen da dere var nyoppbruket? Jeg tror det var Bjørn Myhre. Jeg mener Leif Hansen skåret. Leif Hansen... Vi skåret, vi vant 1-0 i 75, og så sto vi i egen 16 meter i 90 minutter. Ja. Til og med politibikkene bjeffet på oss. Ja,
Ja, det var helt utrolig. Ja, ja. Det var kanskje Leif som skåret. Er det historien? Det har ikke noe med LSK å gjøre vel, med bikkja som ble sluppet ut. Rottweileren som tok seg i Mathisen, ja. Ja. Ja, det er helt rett. Den må folk få, det er en helt utrolig historie. Og han var egentlig østerriker, han er, og hadde kone fra Filippinene, og sto bak der og var vakt med en sulten Rottweiler, og Svein Mathisen kom alene mot brandmålet, og han slapp Rottweileren, og Rottweileren løp mot ballen og glefset, og Svein Mathisen driblet den en gang, og hun snudde og kom tilbake igjen, så da endte med at Svein kom litt skrått på og sendte den nettveggen, og den kampen endte uavgjort, og da sesongen var over, så var altså Brann hadde samme poengsum og samme målforskjell, men flere skårede mål enn Start. Så det var jo så utslagsgivende i medaljekampen. Det var i 75, da Lillestrøm var oppe, og Os spilte siste kampen mot Start. Den her Brann møtte Rosenborg på stadion, og vant 2-0, og passerte de Rosenborg, som hadde ett poeng mer enn Brann før avspark. Da var det 2 poeng for seier. Og Os holdt og trakk Erik Just Olsen ned som midtstopper og red på 1-4, sånn at de ikke Start fikk flere plussmål. Hadde de vunnet 5-1, så hadde de passert Brann og tatt sølv. Men Brann fikk sølv, og dermed Europacup og spilte mot Queen's Park med halve engelske landslaget i 76. Så det var marginer. Men Rottweileren, den. Vi skal ta et par ting også i forhold til laguttaket, Ivar. Hvilke lag tror du, eller hvilke lag hadde du startet med hvis du hadde vært trener i Lillestrøm på lørdag? Ja, jeg er litt usikker på om jeg hadde kjørt Ed inn på høyre sida. Jeg synes han kom inn og hadde et veldig positivt innhopp nå, og jeg synes også det jeg har sett av han, det virker litt mer overskuddsspiller enn det som har vært på høyre sida vår så langt. Så hadde jeg jo tatt inn... Eller ville du satt noen på venstre sida for Dragsnes, eller på høyre sida for Ranger? Ja, det er hip som happ egentlig, ja. Ranger, så har jeg vært fornøyd med i år. Mm. Jeg synes han var litt anonym nå, men tidligere så har han vært positiv. Så... Men Ed hadde jeg i hvert fall byttet han inn veldig tidlig i kampen. Ja, Lene Olsen og Hoff hadde selvsagt spilt, og utover det så synes jeg det laget som har vært i beste elveren har vært veldig bra. Vi har slitet litt i første omganger, men laget er godt trent, så vi har vært bedre enn de motstanderne våre i andre omgang. Ikke nå mot Sarpsborg, men vi var mot Odd, vi var mot Vålerenga. Selv om vi fikk jo hjelp av utvisningen mot Vålerenga. Vi fikk jo hjelp av utvisningen også mot Molde. Men utvisninger er en del av spill. Og vi har en veldig bra statistikk når det gjelder andre omganger, og Brann er ikke så vant til naturgress som det vi er. Og blir det ekstra ganger, og blir det tung bane, så tror jeg kanskje at Lillestrøm er et sterkere lag, på grunn av vi har en litt røffere måte å spille på enn Brann. Er det hjertet mitt og hjernen sier. Hvordan blir det Brannlaget, tror du? Det sier seg selv, kanskje? Jeg tror ikke Palle Knudsen spiller midtstopper. Jeg tror de bruker Ruben Kristiansen på grunn av farten hans i midtforsvaret, og at David Wolfe kommer inn igjen på venstrebekk. Tror jeg. Ut fra det midtbanetrioen er jo den samme hvert eneste med Mathias Rasmussen, Sivert Heltene Nilsen defensivt og Felix Horn Myhres har vært en åpenbaring på andre kanten, og komposisjonen fremme vet jeg ikke, det avhenger selvfølgelig av de siste avveiningene, men Bård Finne, i og med at Aune Heggebø er skadet, så er det jo udiskutabelt at Bård Finne, men om det blir Blomberg eller Niklas eller Niklas, barnebarnet til Kniksen, Børsting, det vet jeg ikke, men jeg traff Niklas Castro på kampen nå, og han sa at han var klar. Ja. Og han, men han kan jo ikke være i match for mye. Han startet vel ikke, men han kan sikkert være aktuelt for din opp, men han sa, jeg er klar på lørdag, sa han. Så det var en overraskelse for meg nå mot Stabæk på 16. Så det blir spennende å se om han kan komme inn og gjøre en forskjell, for han var jo det i veldig mange kamper i fjor. Ja, veldig, veldig. Fikk en oppblomstring. Han trengte det bytte fra Ålesund, der han hadde gått litt lei. Så. Det ble i hvert fall en fantastisk finale, og mye morsomt som skjer. Jeg kunne sitte og prate med både Davy og Ivar i timesvis her. Veldig hyggelig at du tok turen, Davy, og så får du ha lykke til på kampen.
Skal vi ende med et... Nei, vi gidder ikke å ta det der tipset, eller har du lyst til å tippe på hvordan dette går? Nei, nei, nei. Det, det som jeg sier, fotball er spill og motspill. Du vet, alle kamper er unike. Ja. Du, du ser at de var mye bedre enn de, men så plutselig så er det en ny konstellasjon, og, og så er det helt annerledes. Sant? Det er spesielle lag som, som står til hverandre på en, en spesiell måte, og Brann har jo faktisk sagt, selv om de rykket ned, så vant jo de her. Ja, gjorde det. Med, med en veldig flott Aune Heggebø-gål, så så och och Lindström har ju fått hjälp i Bergen. Semifinalen borta hemma i 95. Ja, ja, ja. Vi vant ju 3-1 här. Du kommenterade ju över turkampen. Jag gjorde det. Ja, det husker jag. Så då var det vanskligt att hålla känslorna i schack när du skulle vara neutral på NRK radio. Ledet ju 1-0 till paus i Bergen. Ja. Jan-Ove Pedersen. Mm. Ja. Och så kom Hasund och Perov och 4 mål. Ja. Var det bara ett år? Det var 2 semifinaler? Ja. Nej, det var 94 tror jag. Var det det? Jeg tror det, for det var ikke der jeg var fotball med returkampen på Lerkendal når Molde slo ut Rosenborg med ræva fotball fra Nils Arne til... Nei, det var det straffa ved, ved uavgjort var bare ett år i 87, men semifinale, dobbelt semifinale var ganske spesielt. I, for øvrig i 1994 så var det 2 lag fra nivå 1 som møttes da, eller nevnt fra nivå 2 med Lyn og Molde som møttes i cupfinalen. Det har ikke skjedd så ofte hvertfall. Nå er det 2 lag... Nei, men da var det pause på grunn av VM. Det var rart, for på grund av fotball-VM i USA, så var det lang pause i Eliteserien, så, så de ble litt overrumplet, mens, mens andre divisjonen, eller Adekko, rullet og gikk. Ja, ja. Så de var litt, sånn, litt spillere vekk, og litt ferie og sånn, og så plutselig så var de ute av køppen, alle de store lagene. Er dette en av de kuleste køppfinalene ever vi får nå, tror du, med tanke på at det er litt som brann? Perfekt konstellasjon, og historien med, med ned og opp, og det, det er mange ting som, som tilser det, og også Och så mixen av supportare, väldigt bra. Ja, väldigt bra. Supportar mix. Jag är inte säker på att Ullevål hade blivit fullsatt med 2 andra lag. Nej, det är inte säkert för det är många som har rest bort och planlagt ferie den den här det här för det är en med inneklämt fredag och Kristi himmelfart och 17 maj. Nej, det det är väldigt sportsligt, fotbollsmässigt och intressemässigt dynamik och bergensare och Oslo dockar lokala här hela välten. Det syns det är helt det är helt nydligt och Og revansjelysten fra 78, den har vi i kroppen alle sammen. Vi må se da om Brann får revansje eller om Lillestrøm tar nok et cupgull. Det er litt over 5 år siden. Kippe sist løftet pokalen. Vi gleder oss veldig til lørdag, og så oppfordrer vi alle til å stikke innom cupfinaleteltet både på fredag og lørdag for å skape ordentlig cupstemning i byen. Lykke til!